Etter å ha vært verdens mest kjente fiender i alle år. Skal Tom og Jerry snart begynne på nytt? I storbyen. Dette hotellet har hatt besøk av 4 presidenter, 3 paver, 2 konger. Og nå skal vi være vertskap for århundrets bryllup. Tror du at du er kvalifisert til en slik stilling? Jeg skinner under press som en diamant. Eller Rihanna. Det er en ting til. Vi har et museproblem. Vi har hva, sa du? Jeg tar den, sjef. Oh, wow, den er så detaljert. Vi kan hyre en skadedyr ekspert. Eller vi kan sette en av evolusjons største rovdyrsuksesser på saken. Hvis et bilde av denne musen twitteres til Instabookface eller TikTok, så er vi ruinert. Nei, sjef, det kommer ikke til å skje. Den gnageren er ferdig. Jeg nekter å la hotellet gå under på grunn av en katt og en mus! Han leker med oss. Jeg tror jeg kanskje har fått det til nå. Gjør du? We're going up the whole thing.